snusesten. Jeg kan godt si at det ekkelt og sånn, men det virkeligheten når gutta blir fulle, noen som snuser, gjør det nå. Da må vi se hva skjer. Tar den unna? Den tar unna snus. Ordentlige mannfolk bruker ikke posesnus, det kan godt sitte her med. Så det er ikke så gutta med posesnus, det kan gå ned på damedom og drive der, det er der de kører hjemme. Klippet. Kan du ringe Bjørkheim og spørre om fødselsdaten vårt? Forsvar. Klippet da, så er det du har satt på deg foran der, til. Det er borte, så det er bare borte. 50 000, ding! Borte. Bort, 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 bort. Nå har vi... Dette er den første festivalen som har holdt oss. Rent vann. 8, 16 stasjoner. Ser du det? Det blir jo konsert- og arrangementsopplevelsen helt annet. Nå er dette dameavdelingen. Gutta får ikke rennende vann, så de får desinfiserende sprit. Det er bare sånn. Da er fingrene rennende etterpå. Det vi skal huske på nå, som pleier å bli glemt, det er at disse her må fylles med vann. For det har jeg sett på noen festivaler jeg har vært på, at liksom når vi begynner å bli sånn her, så blir det sånn. Så velter det seg her, og så knuser den. Det å fylle opp den her med vatten, bare sett på den, det sparer kunden en sånn, og den koster 800. Og her er pissoarløsningen. Hvor du har 8 pissoarer per sånn. 8, 16, 32, 40. Og her går dette i rørsystemet her. Vi bare får ordnet fallet litt, og så kjører vi det ned i avløpet. Så slipper vi å ha sånn tømmebil og styret. Jeg stusset litt da, for det var første gang vi monterte den, så tenkte jeg sånn, hvordan er dette her liksom? Fordi at før vi satte på disse her, så det jo sånn ut. Da kunne liksom måle med naboen. Og så er det sånn skikkelig langen, så kan du tisse på andre siden. Men da skjønner jeg at disse her var jeg for en grunn da. Så er det jo et sikkert tegn på promille. Det er, og det kan man tenke etter, dette her er et vissensor som kommer nå, og det er at i det øyeblikket som vi nordmenn, også spesielt hedmarkinger, prater til noen i urinalt sammenheng, da har vi over 0,80 promille. Når du ligger oppi der, da er det 1,5. Sånn, standard festivaldo. Disse her er fylt opp med sanitærvæske og 20 liter vann. Så her lukter det faktisk godt. Så er det pissoar her. Så hvis du liksom ikke vil der, så går du der. Det som har det morsomste jeg har sett når jeg hentet inn en toalett, det er hvis du filmer den her. Her! Var det noen som hadde bæsjet en gang? Det er litt spesielt. Der! Skal du bæsje? Eller disse? Eller bæsjet disse? Der! Disse. Her bæsjer vi ikke. Snusesten. Jeg kan godt si at det er ekkelt og sånn, men det er virkeligheten når gutta blir fulle, noen som snuser, gjør det nå. Da må vi se hva skjer. Tar den unna? Den tar unna snus. Du, jeg tror vi tar og rett og slett sier godkjent renne. Hvis du ser her nå, så har vi liksom delt også, ikke sant? Vi skal jo hit med 100 stykker i Malift. Kunder og leverandører og sånt. Det er sånn. Dette her, her er det sitteplass til 2000 mennesker. Og alle de bordene her, de er lokalt. Det vil si, Malift leier du ut via eventlaget. Det er litt stilig at vi på en måte lokalt kan bare smekke på med absolutt alt man trenger. Nå har Amar fått torvet, vi har fått alt vi trenger. Nå må vi også ha et utleierfirma som har alt. Så nå er vi der. Disse her finnes i det vi kaller for ølbredde, som er her. Her passer det helt suverent med å sitte tvers over hverandre sånn. Så har du genial håndbak her etterpå. Sånn. Det går alltid den veien forresten. Aldri den. Den veien. Det er den bredden her. Og så har vi matbordet som er der nede. De er så mye bredere. Da er det fint med en asjett. Deilig. Med denne her så får du spredt det. Delt varmen utover.
til nå. Siste rest nå å få i stand bordet. Fått opp flagg og litt sånne ting. Bytte litt rand da. Så nå vi klare for at alle kan komme. Nå tar vi, så tar vi bilder på veien. Av folk. Nei! Mistet jeg snusen? Jeg spurte min fru om det var innenfor å ta på seg skjerp på et arrangement her, og mente at det ikke var det. Ikke noe mye, mye å gjøre, litt på folk. Vi kjørte uten skjerp i dag, så jeg følte meg litt naken. Prøv å se litt mer ut som disse andre idioter her. Ser jeg bra ut? Så det lunsj midt på dagen i morgen med litt øl og sånn, og så det hit igjen på kvelden. Man må jo bruke huet litt, ikke sant? Jeg ikke 18 år lenger. Det som i Limstad, som blir full på brus. Skål da! Hæ? Vi gjemt dette her? Det Grandisen jeg hadde før jeg kom, jeg er jo ikke glad i tog den, altså. Jeg pisser ikke på mitt eget utstyr. Hæ? Det har jeg aldri i livet mitt gjort. Jeg pisser, jeg går ikke inn der her. Ikke for at det noe fælt eller noe sånt, men mitt eget utstyr pisser ikke på. Da pisser jeg heller ute og så får bot. Jeg synes det går fint det. At det egentlig ganske rolig. Uansett så tenker jeg at det viktig å framstå som en hyggelig og stødig kar. Så prøv liksom å ta litt rolig. I hvert fall Nei, så prøv å ta litt rolig. Nei ja, men det går greit i hvert fall. Det det som jeg prøver å formidle her, at vi har en hyggelig kveld og vi tar det rolig og har det hyggelig. Jeg litt usikker på hvor du filmer henne nå.